Willkommen tilbake til min YouTube-kanal. I dag så har jeg tenkt til å pranke dere jeg ringer. Den første jeg skal ringe til heter Andrea, og der jeg skal si at jeg skal flytte neste uke. Nei, vel. Da ringer vi Annelise. Sover sikkert hun, da. Hallo? Lå du og sov? Ja. Du? Jeg må bare si en ting. Hva? Jeg må ikke si det videre da, ok? Nei. Lover du? Ja. Jeg skal flytte. Hva? Til pappa. Hvorfor det? For det var barnet som ble bestemt. Hva heter du da? Neste uke. Nei. Jo. Du vet ikke at du sa tidlig. Det er ikke lov. Jo, fordi at jeg fikk lov til å begynne på i Måløy. Stopp du, ja, men... Nei! Jo... Du må gå ut skolen. Ja, men det bare ble bare noe så bestemt. Faen, så stygt. Faen da. Jævla ræfål. Ja, men det gikk jo bra. Ok, men da kan jeg ringe en klassevenninne av meg, der jeg sier at jeg ikke skal være med på prøveeksamen i morgen, fordi at jeg skal slutte. Hallo? Hei, hva gjør du da? Åja, men du? Du? Ja? Jeg skal ikke ha prøveeksamen i morgen. Fordi at jeg skal slutte på skolen. Ja? Jeg skal slutte på skolen. Jeg skal slutte på skolen. Skolen? Mhm. Skolen? Ja. Jo, det er helt sant, jeg lover. Hva? Jeg lover deg. Hvorfor det? Fordi at det var noe som ble bestemt gjennom barna og alle. Jeg skal ha flyttet til pappa. Så... Hvorfor det blir det da? Nei, det er ikke peiling. I have not a... ID. Hæ? Er du snakket på sånn tid? Ja. Nei, ikke helt ennå. Nei. Bare tulla. Hva? Vi tulla. Jeg tror. Hørte du det? Ja, jeg tror det. Jeg kommer til å ta det særlig. Jeg tror det lenger. Ok, nå skal jeg ringe Andrea, for nå fikk jeg melding nettopp av deg. Stakker og halsom, som vi ser. Kan jeg si deg noe uten at du sier det? Ja, men jeg sier ingenting du sier. Jeg skal flytte. Hva? Jeg skal flytte. Skal du? Når da? Neste uke. Neste? Beka. Hva? Ja. Og du har ikke så mye.
heller klar. Nej, Andrea. Jo. Nej. Ska inte bara flytta vid veckan? Jo, för det är nog med barnvarna, det är så att jag måste flytta. Kom. Till pappa. Jag kan inte bara flytta vid veckan. Har du inte gått upp Kåre för att du ska få någon sån baby och sånt? Ja, men du lovar dig. Nej, du har inte video. Nej, du. Hallå. Jag tyller liksom sånt. Andrea, hallå. Jag menar det, jag blir faktiskt lej i mig. Alltså, jag ska gå i målet på skolan. Är du seriös? Jag är helt seriös. Andrea, fan, jag dör. Ha? Andrea, fan, jag dör. Du dör inte, det går fint. Ha? Det går fint. Du ska ju flytta nu. Ja. Ja, men att liksom du... Jag får ju också säga jul eller så. Ja. Jag tror att du ska vara så. Ja, det skulle verkligen vara god. Men det är ju det då. Och jul och packa och... Det är bra. Ja, men... Det går fint alltså. Jag kan komma med packningen på skolan. Du har ju bursdag god. Ja, jo, för att det... Nej. Jo. Hallå, kris, jag tror att du är med. Nej, lovar jag, Andrea. Kan du ta kan vara söndag, tror jag. Nej, det är den 22 är det. Jag vet inte hur det är. Jag har inte lagat gott. Jag går helt fint. Jo, det är det var den videon. Hoppas du likte den. Och hvis du likte den, så ger du en tommel upp. Och så snackas vi i nästa video.